for lenge, lenge siden kom rein til samen og sa: «Jeg vet jeg går og bærer på alt dette kjøttet som alle vil ha. Det mitt lodd I livet. Men jeg lider. Jeg lider fordi jeg blir revet opp av ulven, klort av jerven, bitt av gaupa og hakket på ørna. Så nå vil jeg inngå en pakt med dere. Jeg vil at dere skal passe på meg. Og for å gjøre det her, så skal dere få alt kjøttet. For at vi skal ha en avtale, må du love meg tre ting. Du må love meg en ren og vakker død. Du må love å bruke alt på meg til noe nyttig. Kjøttet, hornet, skinnet, blodet. Og du skal aldri, aldri, aldri glemme denne avtalen.»